Veldig fornøyd med å endelig ha klart målet vårt og rykke opp i år. Ble litt mer spennende i dag enn vi hadde håpet. Ingen god kamp i dag, men det holder. Vi vinner og vi rykker opp. Og vi gjør en kjempesesong, synes jeg. Vi vinner Calling Cup, vi kommer oss til NM, vi rykker opp og vi spiller fin fotball. Så kjempefornøyd. Absolutt. Jeg kan bare støtte opp under det. Vi har nådd de målene vi har satt oss i år. Blitt litt sånn transportetappe. Faktisk er det alltid litt vanskelig å motivere seg til, men gutta har gjort en kjempejobb, Øystein har gjort en kjempejobb. Og endelig så er vi tilbake egentlig der vi hører hjemme. Helt klart. Alle forventet opprykk i år. Vi har hatt press på oss, både trenere og spillere, men vi har i hvert fall klart det, og det er kjempefornøyd. Så skal vi ta åsiden til helgen, så skal vi kose oss skikkelig på byen på lørdagen, hele gjengen. Det er jeg i hvert fall med på.